Hei og velkommen til en ny video her på min YouTube-kanal. Jeg heter Anders Solum, og dette fotballskills. I dag så skal jeg snakke litt om norske talenter, men før det så kan du trykke på abonnent-knappen. Det gratis å abonnere. Trykk gjerne på den bjella så du får varsler, og gi videoen en like med en gang. Har du gjort det? Bra! I dag så skal jeg snakke litt om norske talenter, fordi det en ny sesong som i gang nå, og det mange som lurer på om jeg med, om jeg har vært med, skal være med, hvorfor jeg ikke med, og så videre, fordi de ikke har sett, og så har de kanskje sett noen andre triksere, og så har de hørt at det en trikser der, og så lurer de på om jeg med. Jeg ikke med i årets sesong av norske talenter, det Bendik og Mina. Norske talenter fungerer litt sånn at produksjonen, altså de som lager norske talenter, de sender jo selvfølgelig ut at alle kan melde seg på, og du kan gå på audition, og så kan du vise ditt talent, og så være med. I tillegg så ønsker de å få fatt i flest mulig talenter, sånn at de har, altså de kontakter folk som de vet flinke, og så spør de om de har lyst til å komme på audition og prøve. Fordi da de sikre at det kommer ganske mange flinke. Så nesten hver eneste sesong så kontakter norske talenter meg. Vil du være med, og så videre. Det gjorde de også den sesongen her. Jeg sa nei, det passer ikke for meg. Men spør noen som heter Bendik og Mina. For de med i årets sesong, og de vanvittig flinke. De bare 12 og 14 år. Nå har de jo blitt litt eldre da, for den har jo blitt spilt inn for en stund siden. Så jeg tror Bendik har blitt 15 år. Men uansett, det veldig kult å se på de. Og hvis vi ikke har sett det, så kan vi jo ta en titt på hvordan det gikk. Yes, der Bendik og Mina. Flørte litt med dommerne, det riktig. Da de klare. Du kan se på de at de er ganske nervøse. Men vi får se da. En liten handshake før de starter. Starte med å spinne ball på fingeren. Og rundt der ja. Det det Bendik, og så opp på nakken, og så gir jeg han. Mina fortsetter med noe som heter blocking, veldig bra. Så opp der, og ned til sits. Ja, peker tilbake, det litt sånn kul overgang. Det litt sånn din tur, det litt sånn battle attitude. Bendik gjør den jorda rundt. Så gjør han nesten det samme, viser at det her kan jeg også. Og så tar de sånn synkron fixing, opp på soul juggles. Ja, bra. Tilbake til Mina. Synes det her går veldig bra, altså. Så tar Bendik litt blokk, Mina også samtidig. Litt synkronisert. Ja, dommerne ser ut som de fornøyd. Og opp på nakken. Ned og ta push-ups, ja. Oi, blokka litt til dommeren, det viktig. Ja, de kjører faktisk team-kombo. Oi, oi, oi. Nå er det dobbelt jorda rundt og greier. Og så en bra avslutning. Yes. Ja, for dere som ikke har sett det, så gikk de jo videre til neste runde. Så følg med på norske talenter neste gang. Da må vi heie på Bendik og Mina, og vi håper selvfølgelig at de går videre nok en runde. Ikke sant? Og nå skal jeg snakke om min deltakelse på norske talenter. I 2014 så ble jeg kontaktet av produksjonen nok en gang. De lurte på om jeg hadde lyst til å være med. Jeg var skeptisk, og grunnen til at jeg skeptisk til det flere årsaker. Det ene at jeg voksen, jeg har vunnet VM, så jeg har på en måte oppnådd noe veldig bra med fotballtriksing. Og da skulle jeg delta i en talentkonkurranse for å vise mitt talent, sammenlignes da med andre forskjellige talenter som blir dømt av noen som ikke har peiling på fotballtriksing. Så det var liksom kombinasjonen av det som gjorde at nei, jeg føler ikke at det her passer for meg. Hadde jeg vært helt ukjent, på en måte ikke vunnet VM, så kunne det vært en fantastisk mulighet for å få liksom promotering og være med på norske talenter. Men jeg følte at nei, det passer ikke for meg. Og så var det litt mailer frem og tilbake, liksom foreslo hva vi kunne gjøre for at kanskje jeg ombestemte meg, og så videre. Så jeg kom frem til at jo, jeg kan ta med meg to andre triksere som helt i verdenstoppen. Og så kan vi på en måte delta som en gruppe som vi kaller for Freestyle Divine.
Og da var det sånn at det var meg som var verdensmester I fotballtriksing, og så hadde vi en som heter Kitty som var verdensmester I fotballtriksing for damer, beste jenta I verden. Og så hadde vi da Vasek, han hadde sett på kanalen før, han som trikser med mobil og trikser med sånn footbag. Så vi stilte opp på TV-audition, tre stykker med veldig bra skills. Den første runden så gjorde vi det veldig enkelt. Vi bestemte oss for at vi skal spare alt det beste til senere, så vi hadde liksom masse å gå på da. Dommerne var Bjarne, det var Mia, det var en annen danser, ikke Mona som I år, og så var det Linn Skåber. Så to av de samme dommerne var også med den gangen der. Det var første sesongen som Bjarne var dommer. Så vi gikk inn, vi gjorde enkle triks, en kort runde, vi fikk ja fra alle fire dommerne, og så gikk vi videre. Etter TV-audition så bestemte jeg meg for at vi trekker oss. Det var flere grunner til det. Det ene var at jeg hadde en skade som jeg følte ikke var bra nok til å kunne fortsette med. Så jeg kunne nesten bare gjøre triks på hodet. Grunn nummer to var at vi bodde I forskjellige land, eller vi bor I forskjellige land, så det var vanskelig å øve inn noe sammen. Jeg følte at vi måtte gjøre ganske bra ting sammen, og det krever ganske mye trening. Så vi hadde rett og slett ikke tid, samtidig som at vi reiser rundt og gjør trikseshow, så det var ikke sånn at vi bare kunne, ja ok, nå samles vi I tre uker og trener knallhardt sammen. Det var ikke mulig å gjøre. Og så følte jeg litt på det at at de som skal dømme oss, de skal sammenligne oss med andre typer artister som noe helt annet. Så jeg følte liksom det ble litt feil da. Om vi hadde gått videre fra neste runde, det vet jeg ikke. Jeg tror kanskje vi hadde gjort det. Om vi hadde vunnet hele greia, det vet jeg ikke helt. Som sagt, jeg tror ikke vi hadde vunnet, fordi vi hadde ikke tid til å trene sammen. Og da var det bedre at vi trakk oss. Produksjonen synes jo det her var veldig kjipt, for de hadde jo filmet masse, og da kunne de ikke bruke det videre. Så det beklaget jeg, men uansett så følte jeg at det ville være feil å gå videre, så vi trakk oss. Så derfor kommer ikke jeg til å melde meg på Norske Talenter I fremtiden. Jeg føler at det passer bedre for artister som ikke kjent fra før. Så hvis du har noen spørsmål rundt det her, så kan du bare skrive I kommentarfeltet, så kan jeg sikkert forklare litt mer om hvordan det å være med på Norske Talenter. Men jeg føler at det her var nok for I dag, og så får du heie på Mina og Bendik, altså. Altså selv om jeg trakk meg, så synes jeg jo det er kult at de med. Det ikke meningen at det skal være noe negativt rundt Norske Talenter. Jeg synes det veldig kult at unge får lov til å prøve seg og vise sine skills på TV. Men for meg så passet det ikke så veldig bra. Så hvis du likte denne videoen her, så må du gi den en tommel opp, legge igjen en kommentar, og så takker jeg for at du så på. Ses I neste video.